Ikke prat med meg før jeg har fått meg kaffen min. Er det noe som har en oversikt, en tidslinje over sånne gamle vitser, som for eksempel, du vet når du sier damene først, og så er det en kompis av deg som skal inn døra, liksom? Eller, jeg har ikke dusjet siden i fjor på nyttårsaften. Er det noe som har en oversikt på disse vitsene her? Vi kan ikke holde på sånn her og ikke vite, for på et eller annet tidspunkt så må vi finne på nye. Og kanskje noen av dem er nye, og hvem er det som finner dem på? Det er noe creds her som godt fortapt, men det har i hvert fall ikke noe med noen ting å gjøre, egentlig. Så det jeg egentlig skal snakke om i dag er ingenting. Jeg har ikke noe tema for videoen. Men jeg vet at det er lenge siden jeg har filmet en pushday, så jeg skal ta dere med på en pushday. Ja, så skal jeg bare vlogge litt sånn ellers hva jeg gjør i dag. Og det første vi må gjøre er å stikke på Kaiwai, fordi jeg må ha Kaiwai. Så da ses vi om kanskje 11 sekunder. Stay caffeinated, my brother. Alright, PMO rating. Kaffe. 110. Og som dere så i den forrige videoen, så har jeg blitt en ny mann. Jeg har blitt mer spirituell, naturlig, en del av naturen, da. Så jeg drikker bare kaffe. Og når jeg tenker meg om, så har jeg nok. Jeg har aldri drikket pre-workout i hele mitt liv. Let's go! Fluer, altså. Små, enkle insekt, hæ? Jeg skal kjøre noen dips i dag, vekta dips. Jeg skal kjøre litt incline. En eller annen incline, jeg husker om jeg skal kjøre slight, eller høy incline. Jeg tror det... Ja, det blir høy. Så skal jeg kjøre vekta dips. Skal jeg finne på noen morsomme triceps-øvelser. Så skuldre. Og hva gjør man når man trener skuldre? Jo, lateral raise. Hvis du er skikkelig kek, så slenger du inn noen skulderpress. Men jeg føler incline dumbbell. Jeg får gjort mine pressing exercises today. Så jeg er depressed også, så... Ses på gymmen. Cool and Dre. Back on the motherfucking west side. LAX niggas. Yeah. Yeah. I know the fuck I am. I'm free as a motherfucking bird, I swear. Disappearing thin air, that go game, nigga, where? Posted on the block, in them black airs. And that all black phantom hug the block like a bear. Yeah, that V12 is roaring. Flying through the city with the pedal to the floor then. Swerve, I'm still dope, that's my word. All I did was switch the kitchens and subtract all the birds. Earth. Gotti know I'm a murderer. Half these niggas beefing with me, I never heard of them. If I was the old me, I would murder them. Matter of fact, if I was the old me, I would Curtis them. Courtesy of my Smith & Wesson. I kill tracks like AIDS, nigga get infected. The whole world been waiting on them. Here I come, drop top phantom, I'm skating on them. Look around on the bitch, niggas hating on them. Man, cause I'm chronic 2008 on them. Big cars, big wheels, big chains. Big pimpin', big money, big dreams. Dreams, dreams. Big dreams, dreams, dreams. Big dreams, dreams. I get money like Junior Mafia used to. On my way to school, 10,000 in my food booth.
Lunchtime I was selling behind the bungalows, bagging up rocks the size of melons. That's when the fiends start telling you can catch them on the couch every day at 4 o'clock like Ellen. Prime time, nigga, it's my time, nigga. Jacob ain't got shit to do with my shine, nigga. Cause when the sun come up from behind the sea, nigga, see me behind the B. ENT don't stand for entertainment, stand for 0 to 60. Anybody see what game went to the hood? Park crooked behind that chain fence. And I'm going down behind my dog. Alright, nå håper jeg... Jeez! Håper jeg lyden ålreit. Hadde egentlig en veldig bra økt. Veldig lite volum. Jeg tror det bare ble 6 set med chest. Og så kjørte jeg... Fy faen! 4 set med triceps, og 3 av de dropsetene med lateral raise og front raise. Og den lateral raise dropsetet der, det gjør faen i meg susen, ass. Når du gjør 7 hele, 7 partials, 3 dropset, og det er liksom, det er en runde, da får du faen i meg utbytte, ass. Så nå skal jeg stikke og bade litt, så nå cruiser vi bare bortover til badespottet, og så tar vi en dukkert. Må jo få hiv de også noen proteiner her nå, før det anabole vinduet forsvinner. Jeg har cirka 3 sekunder på meg, så jeg må speede opp. Kids og voksne, holdt jeg på å si, i nærheten, så jeg gidder ikke å sette opp kamera noe mer. Men vi fikk i hvert fall oppnådd begge målene her. Vi fikk både tatt oss en dukkert og fått i oss proteiner før alt av veksthormon forsvinner. Og det anabole vinduet er selvfølgelig bare tull. Det er gjort en del studier på det, og det har egentlig ikke noe særlig stor betydning. Men jeg tenker rundt 2 timer etter treninga så burde du ha fått i deg noen proteiner. Altså. Hvis ikke, så vet jeg ikke helt hva det er du driver med. Men det er ikke noe sånn livsviktig. Det er ikke sånn at du mister alt du jobbet så hardt for den treningsøkta på grunn av det. Men bortsett fra det skal jeg egentlig bare ligge her og tørke litt, og så skal jeg hjemover, og så skal jeg på jobb. Og jobbe kveldsvakt, så jeg tror ikke det blir noe særlig mer filming i dag, men det var jo en chill liten vlogg, og jeg håper dere likte videoen. Så ses vi neste gang. Macho Tornado. Ut. Nå vet jeg hvordan Casey Neistat har det, ass. Føler seg ekstremt dum når man driver og setter opp kameraet. Kjøre forbi. Hva er det jeg holder på med? Subscribe, for faen! Macho Tornado!